Vi skal nå se på hvordan man skriver en møteinnkalling og et møtereferat. Vi holder møter av mange grunner. Det kan være for å planlegge et arbeid, for å rydde opp i problemer, eller for å utveksle erfaringer og kunnskaper. I forkant av møtet må alle deltakerne få tilsendt en møteinnkalling. Møteinnkallingen skal sendes i god tid til alle møtedeltakerne, minst en uke i forveien. Noen saker krever bakgrunnskunnskap. Da sender du med sakspapirene. Innkallingen må alltid inneholde følgende opplysninger. Hva slags møte det er. Hvem som er innkalt. Hvem som innkaller til møte. Hvor og når møtet skal være, og hvor lenge det skal vare. Hvilke saker som skal diskuteres. Er det flere saker, bør sakene nummereres. I tillegg kan man skrive andre opplysninger, og det er vanlig å signere innkallingen. På møtet må en av møtedeltakerne være referent. Er du referent, noterer du stikkord underveis. Spesielt må du notere ned alle vedtak som blir gjort. Etter møtet skriver du et møtereferat som oppsummerer det som har skjedd. Møtereferatet skriver du rett etter møtet. Notatene dine fra møtet er nyttig hjelp. Referatet må inneholde nok informasjon til at en som ikke var på møtet kan sette seg inn i saker og vedtak. Du må være saklig og holde egne meninger utenfor. Hvor formelt referatet skal være, kommer an på hva slags møte du refererer fra. Slik skriver du et møtereferat. Øverst skriver du hvilket møte du refererer fra. Så skriver du når og hvor møtet ble holdt, hvem som har meldt forfall og hvem som var til stede på møtet. Så kommer selve sakslista. Hver sak skal ha sitt eget punkt. Det er vanlig å starte med godkjenning av innkalling og saksliste. Neste punkt er gjerne godkjenning av referatet fra forrige møte, og så kommer sakene etter tur. Det er viktig at alle vedtak kommer med. Noen ganger er det naturlig å avslutte med tid og sted for neste møte. Husk å signere referatet. Sakslisten kan organiseres på flere forskjellige måter. Ofte nummereres sakene med både nummer og årstall. Vi har nå sett på hvordan man skriver møteinnkalling og møtereferat.